Yo, hva skjer folkens? Nå er det tirsdag, som betyr at jeg skal være med Eivind på hytta hans. Som du ser her, så har jeg gjort klart masse ting. Jeg skal nå pakke det opp i douchebaggen og en annen stor bag. Og så tror jeg at Eivind og de kommer om cirka en time. Så da rekker jeg akkurat å pakke og spise litt. Så jeg tror det her blir veldig bra. Ok, så nå har jeg dusjet. Eivind og de kommer om 40 minutter. Så jeg må få alt det her opp i en bag og rekke å spise før de kommer. Nå er det 5 minutter senere, og jeg har faktisk klart å pakke alt opp i baggen og dusjbaggen. Så her har jeg bare masse kamerautstyr, noen nye Oakley slalombriller. Yesterday. Det andre store kameraet, og ja, tripod og litt forskjellig egentlig. Og så kjøpte du selv på... Ok, så nå er vi i Gausdal. Er vi det? Ikke da. Ja, nå er vi... Ja, nå er vi i Gausdal. På en Rema 1000. Vi har kjørt til sånn... Tre timer, fordi det var trafikk. Men nå skal vi handle litt. Så er det vel, ja, kvarter opp til hytta. Og så blir det skikjøring i morgen. Det blir chill. Hæ? Jo, la meg. Uff! Nå har vi ankommet hytten til Eivind. Vi har spist litt nå. Nå tenkte vi å spille litt pingpong før vi skal legge oss. One eternity later. Ok, her har vi vinneren. The next day. Ok, god morgen. Klokken er nå 10:11. Ja, vi tenker å stikke opp i bakken nå. Så vi skal da stikke bort dit. Vi skal kjøre på de skiene der. Det blir bra. Ja. Ok, så det er ganske bra vær ute i dag. Så det blir dritchill å kjøre ski i dag. Vi skal bare prøve parken et par ganger, og så tar jeg opp kameraet igjen. Ok, så nå har vi kjørt litt. Jeg har byttet til en litt tynnere jakke, siden det er sykt varmt. Nå sitter vi her med en sykt fin utsikt, og drikke litt cola og spise litt. Ja, bare putte der borte, så henter vi det etterpå. Nå skal vi spredde litt.
Ok, så da kom solen, så er det dritig nå. Eller ikke. Noen fans i heisen, det er ikke gærlig. Ok, så som dere ser så er det sjukt bra nå. Men dessverre har jeg lite strøm på kamera, så jeg skal prøve å få filmet så mye som mulig. Ok, så nå har vi hentet colaen. 2 hours later. Your comeback. Ok, så som dere så døde da kameraet mitt. Men nå har vi i hvert fall spist middag. Jeg og Eivind vet egentlig ikke hva vi skal gjøre resten av kvelden. Men det finner vi ut. Nå redigerer jeg og Eivind vloggen. Jeg ser at det er veldig mange youtuberer som har smakt på den sjokoladen her, og jeg smakte nettopp på den, og for å være helt ærlig, så var den superdigg. Jeg hører at flere youtuberer sier at man nesten ikke smaker sørlandschipsen i sjokoladen, men jeg synes det var perfekt, og den her er veldig god, anbefales, så nå skal jeg bare kose meg med denne. Ok, så nå har jeg pusset tenner, vasket ansiktet, og klokken er 12:30. Så jeg tenker egentlig å avslutte vloggen her. Så jeg håper at du likte videoen hvis du gjorde det. Legg en stor tommel opp. Gjerne kommenter hvis du vil ha flere vlogger som denne. Og husk å følge meg på Instagram. Jeg heter Markus Rosmer. Gjerne gå og følge meg der. Og så snakkes vi i en ny video. Ha det bra, gutter og jenter. Sayonara.